På femte ser vi Repins med god backup. Absolutt sant. Sniker seg forbi hele veien. Men se da, Repins får en fantastisk vinkel. Det er ikke han Space som får med de fleste av de, men greier å ta med de to siste i hvert fall. Det så så utrolig mye lovende ut. Ja, det så ut hvis vi så fire mann, men han hadde hjelp også i ryggen der, og ja, da blir det tøft. På fjerde hører Rubino veldig godt. Blir svart med en gang på Rubino, helt såpass aggressivt med AWP-en sin. Da, når du går først for, vinker han igjennom, da... Vanskelig å svare gjennom veggen til og med der, Rubino! Hører det på sprayen, og... Ja, det skuddet ser du ikke hver dag. Nei, det... Tredje går til Twists mesterlige pistolopprydding. Twist er fortsatt en god situasjon til å kunne ta runda. Ja, bomba er ikke nede. De har sett hvor han er igjen, da det er opp til deg. Søte bror, skal du få dem med da nå? Er det så jevnt? En mot en, Dane som kommer løpende gjennom, og Twist! Som får rydda med seg opp, ekorunde. Par pistoler og en scout. Vanvittig bra spilt av Twist i den situasjonen. Brukte boksen til sin fordel hele veien, og bytta vinkel hele tiden. Twist får også andre på grunn av denne snipinga. Sju runder er jo, for så vidt til nå, er det flere for så vidt bra ut for dem, men samtidig så tror jeg hvis vi gir... Ja. Det er bare vi skal la folk nyte det her. Se og nyte hvordan man heller skytestue. Det er sånn det skal se ut når man er oppe på banen og trener. Og på første gjør Jakem alt riktig. Ser fire mann som prøver å hjelpe dem på B, men der har Jakem allerede tatt med seg to. Tre faktisk, Jakem! Ta med fire, det er jo fullstendig galskap! At en skal få lov til å sitte der og plukke med mann etter mann. Selv da de rundene. Der alt ser ut som verst, men jeg vet ikke om Jakem... Ja, han vet at bomba ligger på B, så han bare kjøper tid. Det er opp til Day nå. Begge de to her med fire kills hver, en av dem. Og Jakem som skal få full ace. Jakem spiller så vanvittig lurt i den situasjonen der.